Hat er. Aber. Ich ist es nur erstmal über hoch. Thank you.
too? Yeah. Yeah. Nå filmer jeg deg. Hæ? Jeg står og filmer deg. Gjør det. Ja, du må smile. Det er mye damen, vet du. Nei, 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 nei. Gjør du det? Ja, det er videokamera. Er det det på sykler? Ja. Hvorfor har dere det på sykler? Kjekt å ha. Det var der for meg. Ja, jeg filmer hele turen jeg har vært på. Nå skal jeg opp og se den på dataen. Hva er det? Nei, herligheten. Ja. Du trimmer, du, altså sønnen min kjører sånn lur. Ja. Gjør du også det? Nei, nei, jeg sykler ut i stallen, jeg. Hm? Jeg sykler ut i stallen og steller på hestene. Du har jo hester, ja. Ja. Så det har ikke jeg visst, hvor du sa det var du. Nei, det var noe som du også sa det. Ja, ja.